Du hører på Sikre kilder i Venstre. Med Sveinung, Ingvild og Kristin. Du lytter til Sikre kilder i Venstre. Jeg heter Sveinung. Jeg heter Ingvild. Og jeg heter Mats. Jeg heter Kristin. Vi har Kristin og Mats med oss. Vi har, og grunnen til at det ble litt kaos, det fordi at jeg, Ingvild og Mats sitter her i et lokale, mens Kristin sitter i Oslo. Så i dag er det Oslo som er remote. Kristin, hvordan føles det? Nei, altså det føles selvfølgelig helt feil. Oslo er jo sentrum i universet. Men av og til må dere være andre steder. Sånn ja, er det. Det er jo det. Et av deg er jo der vi er nå. Vi er rett og slett i Mo i Rana. Og for deg som lurer på hvem Mats er, så er det Mats Hansen. Velkommen, Mats. Tusen hjertelig. Vi har jo teaset for mange måneder siden at du skulle være med på podden. Og det var rett og slett fordi at vi hadde en auksjon på Venstres landsmøte, og da var det ulike premier og sånt, og du ble den heldige vinner av å være deltaker i Venstres podcast. Og i og med at det er ingen grunn til at du skal reise til Oslo for verdiene blir skapt i Mo i Rana, så måtte vi komme til deg, er ikke det sånn? Jo, du har helt rett i det. Og jeg er jo både glad over at jeg fikk, over at jeg vann den konkurransen, og så var det jo litt lurt av dere å legge den til middagen under landskonferansen, så gikk det litt heftig for seg. Men det var kult, og det var gøy. Og enda bedre at det klaffet sånn at vi fikk til at dere kom hit i dag, nå i innspurten i valgkampen, og da fikk jeg vist dere frem hvordan det er her i tillegg. Var det liksom delvis for å sørge for å få dobbelt opp besøk fra Stortinget i tillegg til liksom podd? Nei, egentlig ikke. Det i hodet mitt når at innspurten på byggingen kom, så var det jo andre ting som var høyere verdi på seg. Jeg har jo lyttet til podden helt fra starten og tenkt at faen, det har jo vært mer enn den summen, så jeg skulle jo presse opp prisen litt. for det synes jo dere fortjent. Og så, så var det jo sånn at her var jo etter noen glass vin og etter middagen, så det ble jo litt revet med da, kan du si. Så jeg, det var vel ikke kanskje planlagt å vinne, men hyggelig likevel å vinne. Det er... Men altså, som Sveinung sier, så har jo vi drevet å tease at du skal komme og være gjest hos oss, Mats, og nå er du endelig her, og det er jeg veldig glad for. Og jeg har bare lyst til å benytte anledningen til å bare trekke noe som er tilbake, noe som jeg har sagt før da. Og det er når jeg omtalte deg som ikke ekte Mads Hansen. Og jeg vil bare si, du er i høyeste grad ekte Mads Hansen, selv om du ikke er akkurat den Mads Hansen som mange tenker på. Så det tar jeg tilbake, altså. Men nå ble jo du på en måte kjendis du også, altså. For podden er jo en influenser. Ja, nei, det går helt fint. Jeg har faktisk opp gjennom årene vært folk som har ringt meg og spurt, er det du som er han Mats Hansen? Ja, det er selvfølgelig er det det. Det heter jo det. Men det er ikke han du på jakt etter, hører jeg. Men de som ringer deg da, er det sånn sure influensere som vil kjefte på Mats Hansen for at han henger deg ut på Instagram? Nei, det har vel heller vært ungdommer. Ungdommer som okay. har vært på jakt etter å få litt liten samtale med en kjendis. Har du da cosplay av Mats Hansen? Nei. Østlandsversjon? Nei. Jeg tror det ville vært noen andre. Men jeg bruker jo litt navnet hans også i okay. landskonferansen, når vi hadde den der konkurransen på scenen der. Hvis dere husker den. Nei, det har vært kult. I'm so sorry. Men altså, nå blir du på en måte ekte kjendis. Podden er en influencer. Du husker jo kanskje det med ja. McDonald's og russisk fisk og full pakke. Men vi pleier å gjøre en ting, og det er sånn skoledagbokside. Da vi startet her, så gjorde vi det med både Sveinung, Ingvild og meg, og da grunnet var vikar. Så gikk vi også gjennom hans. Nå tenkte jeg bare vi skulle ta en liten sånn side fra en skoledagbok for å prøve å bli litt bedre kjent med denne Mads Hansen. Så er du klar for det? Da er første spørsmål. Hva er ditt yndlingsdyr? Og her tenker vi da på ja, hva som helst av dyr. Ja, ja. Det må være noe så spennstig som katt. Sier jeg har to. Ja. Det er så sykt grønt flagg for menn å si katt på det spørsmålet. Veldig bra start. Ok, kult. Hva heter de? Kattene, altså? Jeg har to. Den første jeg fikk heter Gunnar, oppkalt etter en bestefar. Og andre heter Otto. Måtte også ha et litt sånn gammel manns navn siden den første hadde det. Så, ja. Vet du hva, det ligger veldig godt. Jeg elsker når dyr har menneskenavn. Og big shoutout til venninne min, Marte, som har en katt som heter Ståle Mikael. Det er ikke bare liksom...
Ok, neste spørsmål er, hvem er ditt kjendis-crush? Altså, hvilken kjendis er du liksom avstandsforelsket? Det vet jeg ikke sånn i farta, om jeg kan komme på. Men det finnes jo veldig mange både smarte og vakre kjendiser, men jeg vet ikke. Ja, her finnes det opplysning to riktige svar. Det er Ingvild Torsvik og Guri Melby. Neida. Vi snakker om ekte kjendiser. Ok, og siste spørsmål. Hva skal du bli når du blir stor? Drømmeyrke? Ja, altså, min store drøm veldig lenge var jo å bli fotballspiller. Sånn som ekte Mats kanskje... Hansen? Ja. Er Mats Hansen jo kjendis-crushen din? Vi kan jo si det, Så fotballspiller var høyt oppe, så men selv om jeg innså tidlig at det var litt uoppnåelig, så vi får se det jeg håper å bli når jeg blir stor. Men jeg vil jo si at det var feil svar, fordi det er valg på mandag, og du stiller til valg på mandag, og du stiller ikke til valg på å bli fotballstjerne, du stiller til valg på å bli kaffenorge. Jeg er ordførerkandidat for Venstre i Rana, så det er jo det store målet å være i posisjon til å bli det. Det er helt riktig. Ja. Bare si til dere lyttere, vi skal innom litt forskjellige ting i denne podden. Vi skal selvfølgelig snakke om skolevalget som har vært, vi skal snakke om valgdagen på mandag, litt løst og fast, men aller først så skal vi snakke litt om Mo i Rana. Fordi jeg mistenker at det er mange av lytterne våre som har hørt om Mo i Rana, og så stopper det litt der. Så når du møter... Eller ikke lytterne, men medlemmer av podcasten. Ja, vi inkluderer også medlemmer av podcasten, i hvert fall de som er med remote. Nei, vi kan starte med grunnen til at vi ble litt forsinket med innspillingen i dag. Beklager Kristin som satt og ventet på oss. Vi ble rett og slett forsinket fordi Ingvild prøvde å skaffe seg en vegansk lunsj i Mo i Rana. Det var mildt sagt krevende. Er dette den verste plassen å bo i Norge for veganere, Mats? Nei, det er heldigvis ikke. Vi er jo tross alt Nord-Norges tredje største by, så vi har jo noen urbane kvaliteter. Hvor mange byer er det? I Rana kommune så bor det ca. 26 000. Ja. Ja, det er en betydelig kommune i norsk målestokk. Absolutt. Og vi er, det er Bodø og Tromsø som er større, og Harstad som er helt i grenseland litt mindre. Nettopp. Og vi er sånn cirka midt i Norge, ikke vi det? Jo, ganske nøyaktig midt i Norge. Det har vært litt sånn diskusjoner hvor det offisielt er. Så hvis du fær 8 mil lenger i sør, så kaller, i Mosjøen, så kaller man det byen midt i Norge. Om det er rett eller ikke, det, vi er sånn cirka midt i hvert fall her på Helgeland. Nettopp. Og på en skala fra 1 til 10, hvor masse hater dere folk fra Mosjøen, Sandnessjøen og de kringliggende kommunene på Helgeland? Ja, det er bra du spør, for du kjenner jo til en del historie og uenighet, men... Det er ikke et konfliktfritt del av Norge, nei, dette her. Men jeg er faktisk født og oppvokst i Mosjøen, og flyttet til Mo i Rana som 16-åring, da begynte på videregående. Og av og til, det har jo vært noen heftige debatter her om både flyplass og sykehus, og uten sammenligning for øvrig, så har jeg av og til følt meg litt som en sånn som var oppvokst med foreldre fra to land som kriget mot hverandre. Men heldigvis så vil jeg si at folk som bor her, vi er glad i hverandre, og så er det mye sånn politikerskapt uenighet som er dratt litt langt. Ja. Og apropos flyplass, en av tingene vi har gjort i dag er å være oppe på, hva det heter, Fagerlia, var det det? Ja. Ja, Fagerlia, like utenfor sentrum her, der det blir bygd ny flyplass. Og den flyplassen, der skal det da bli, i hvert fall ønskende, 2400 meter rullebane, som betyr at du ikke bare kan ta ned videre fly, og ikke bare kan ta ned sånn vanlige SAS og Norwegian fly, men du kan ha så store fly at du kan dra til syden fra flyplassen her. Gleder dere til ny flyplass? Ja, det her har jo vært pekt på som det store sorte hullet mellom Bodø og Trondheim, i den forstand at det ikke er mulighet å komme seg ut i verden og få verden inn hit. Og flyplass på Helgeland har vært et stort tema i hvert fall i 30 år, og flyplassen som er nå under bygging har vært jobbet frem av lokale krefter i ca. 20 år. Og nå er den, som vi så, underveis, og vi har fått landet egentlig alle saker som kunne stoppe den, og den blir så lang som den må bli for å ha et godt tilbud, rett og slett. Så vi gleder oss skikkelig til at den
åpnes, og vi kan bli tettere på verden, og verden kan bli tettere på oss. Bare for å beskrive litt det vi så da, for vi var i et, ja, et sånn heiområde, fjellområde egentlig, der det var enormt med gravmaskiner og bulldosere og dumpere, så drev og sprengte fjell, flyttet stein, gravde opp. Og du, Yngvild, du sa jo at du følte deg litt som om du så på disse grusomme scenene i Flukta fra dyreskogen. Ja. Var det med blandet følelser du så på den nye flyplassen, det spørsmålet? Ja, for det var sånn på et tidspunkt så var det en bitteliten blomsterbusk som sto igjen, og det var en enkelt humle på den blomsterbusken liksom midt ute liksom hele det maltrakterte landskapet. Så det var jo ikke liksom, men jeg, altså sånn, så lenge man på en måte velger de stedene som man skal bruke med omhu og ikke gjør for mye av dette, så skjønner jeg jo at vi må på en måte legge til rette for vekst, og at dere skal få lov å, som du sier, bli en del av verden utenfor. Ja, men det, samtidig så er det et veldig godt poeng, og jeg har, om jeg ikke skal kalle det betenkelighet, altså i hvert fall bevisst at miljøprofilen til venstre er ikke 100% full klaff med å skal ta urørt natur og bygge en ny flyplass. Men det er balansen som er utfordringen og som vi må forholde oss til. Og skal man ha et samfunn som kan overleve videre, så er det en del ting som må være på plass. Og vi har et, blant annet et næringsliv her med en industri som er internasjonalt basert, som er helt avhengig av god infrastruktur og gode forbindelser til utlandet. Og det har vært en hemsko over lang tid, så derfor har vi landet på at det er faktisk verdt det, selv om at det har noen negative konsekvenser. Men det er jo litt interessant, tenker jeg, å spørre deg da. Hvordan er det å være venstremann i en kommune, som jo er en forholdsvis stor kommune, men definitivt en industrikommune? Altså, det er jo det som har bygget et lokalsamfunn. Det er jo ikke sant, det er jernverk, det er tunge industri, det er kjeledresser og hjelmer. Arbeiderpartiet Bastion har det jo vært, fortsatt Arbeiderpartiordfører. Det er jo ikke sånn typisk, her tenker vi, nå skal Venstre ut og gå på dørbank og snakke om mjuke verdier og ta vare på naturen. Men du gjør det, altså hvordan er det å være venstremann i en sånn kommune? Ja, det er jo av og til frustrerende, men oftest også givende. Når jeg stilte valg første gang, det var i 2015, da var jeg ganske fersk i gamet, og da gjorde jo Arbeiderpartiet her et brakvalg med noen av 40% og hadde nesten flertall. Og da havna du i en situasjon der det var veldig kjedelig i kommunestyret, for at alle sakene var på en måte avgjort fra de kom på bordet. Men det jeg ser mer og mer, det er at folk er opptatt av de samme tingene som vi er. Jeg har jo prøvd å snakke varmt for hvordan et samfunn som oss er bygd opp, og hvor viktig det er med energipriser. Og det skal jeg innrømme at av og til så har jeg følt at man har snakket litt sånn til døve ører. Men de siste årene og de siste valgkampene som har vært gjort, så har vi både økt oppslutningen her, og folk er langt mer positive til Venstre som parti enn man har vært tidligere. Så den valgkampen for 2 år siden og valgkampen i år har vært skikkelig artig å gjennomføre. Men så er det som er litt gøy når du sier liksom sånn, bygd på industrien, så er jo det gøy fordi det gjelder, altså det er både faktisk og billedlig, fordi jeg forstår det riktig når all armeringsjern kommer herfra. Ja, det her har jo en historie helt tilbake til etter krigen, egentlig før krigen. Og da var det sånn at når vi skulle bygge opp landet etter krigen, så var ikke vi i Norge selvforskyldt med stål. Og man hadde malm, jernmalm her i området, og den ble jo da skipet ut. Og så landet Stortinget etter en heftig debatt og konkurranse med flere andre lokasjoner om at det skulle bygges et jernverk her i Mo i Rana. Og for eksempel så er, om ikke alt, så svært mye av armeringen som er i norske oljeplattformer er herifra. Og i dag er det her en industripark, det er ikke lenger et statlig eid jernverk, det er en industripark med 110 bedrifter og 2500 ansatte, der en av de største bedriftene er et stålsmelteverk som samler ihop stålskrap fra hele Europa og smelter om til armeringsjern. Så det er en av Europas største gjenvinningsbedrifter, faktisk.
Men hallo, kan jeg bare si noe om Mo i Rana sitt næringsliv? Savner du Dolldimpel med, Gården? Ja, stemmer det. Ja, vi har også en veldig interessant veikrå som heter Bimbo Veikrå. Det er veldig populært, langs E6-en. Men er det et navn som er valgt liksom, fordi at det er... Den har en historie som jeg helt sikkert burde huske, men er det Bimbo det, som i Bimbo? Ja, det har nok spillet litt på det, ja, men okay. Det har også en litt lengre historie med noen faktiske hendelser. Shoutout til alle Bimbo-feminister. Faktiske hendelser. Det er ikke kult. Veldig bra. Ok, da skal vi løfte blikket litt, eller i alle fall ta litt et nasjonalt perspektiv, men Mats er selvfølgelig med oss hele sendingen, fordi at nå så skal vi snakke om det som har vært det eneste valgresultatet vi har fått så langt. Det har ikke vært valgdag enda, men vi har fått ett valgresultat, og det er skolevalgresultatet. Det kom denne veka på tirsdag klokka 7. Venstre fikk 9,4%. Det er vi svært godt fornøyd med. Hvordan gikk det i Oslo, Kristin? Du har jo blikket der. Absolutt, og det gikk dritbra, så klart. Okay. Altså, Oslo Unge Venstre er jo helt perfekt. Jeg er utrolig stolt av det, og veldig, veldig takknemlig for den innsatsen de har gjort. De fikk altså 11,2%, må ta forbehold om at jeg husker feil, men jeg tror det er det, som er altså det beste lokalvalget de har gjort på skolevalget noensinne. Så nå gjelder det bare for oss voksne å klare å heve oss til samme nivå. Og så er det jo fryktelig gøy å se når de får ekstremt gode resultater på enkeltskoler og sånn, sant? Sånn, plutselig er det en skole der Venstre får sånn 40%. Det sier litt om hvor gode debattanter de har, hvor godt forberedt de har vært, hvor bra politikken vår er, og så lover det jo ikke minst veldig godt for fremtiden. Så jeg er veldig, veldig fornøyd. Altså, sånn, det er jo det sånn jeg velger å se på dette, at om noen år så er det dette vi ligger på. Altså, det er disse menneskene som skal ut og stemme i fremtiden. 100%, og i Agder, altså som, vi er jo ikke nødvendigvis kjent for liksom, å være den liberale høyborg, men da ligger vi faktisk... No shit! over Venstres landsgjennomsnitt, altså 9,6. Oi! Ja, det er bra. Det er ganske stort, altså. Så bra. Ja, så Agder Unge Venstre har virkelig gjort en psykojobb. Savner du tida når du var på skole, Ingvild? Har du tatt skoledebatter? Ja, jeg har det. Det var ikke helt sånn min greie. Nei. Det var veldig sånn... For det er jo... Det, av og til... så er det jo litt mer sånn flasklete og litt mye diss og sånn her. Det er jo mye mer temperatur da. Kanskje litt mer underholdende, kanskje til og med. Det er i hvert fall mye av sånn som jeg har forstått det har vært en del av i år, at når representanten for Rød Ungdom skal snakke om Rødts politikk, så tar en del av motstanderne på seg solbriller mens jeg sitter oppe på panelen. Det er en del sånne ting i skolevalg da. Hva var din liksom beste skolevalg? Gjorde du det? Hadde du noen sånne gimmicker? Jeg var jo ikke så gimmicket av meg da, men jeg husker jo det sjokkerer sikkert alle lytterne, men jeg husker at da jeg tok mye skoledebatter, så hadde Rød Ungdom en sånn greie som de alltid avsluttet med, og da sang de den der hurra for deg som fyller ditt år, bare at det handler om hvor feil høyresiden er, og at de vil privatisere og så videre, og da husker jeg lagde selv en svarsang til det om fæle kommunister, og sang den som svar. Det er vel det mest... Synger han? Ja, men jeg husker ikke helt. Jeg skal til å få ta den i neste sending. Men jeg var heller ingen sånn strålende skoledebattant. Altså, jeg har en del gode resultat, men jeg fikk ikke 40% liksom på skolen, sånn som enkelt andre i Unge Venstre fikk. Nå kom jeg faktisk på en, og vi hadde jo sånne debatthefte ofte da vi var i disse skoledebattene. Og så kom jeg på en av liksom, de der åpningene, eller avslutningene som lå der inne, som var noe sånn... Senterpartiet er opptatt av menn i felleskjøpsdress. FRP er opptatt av folk i grilldress. Høyre er opptatt av folk i hvite menn i dress. Mens Venstre er opptatt av hvert enkelt individ eller et eller annet sånt her. Så sånn type jokes er det. Er det kødd? Det er sant. Er det noe du kan bruke i din valgkamp, Mats? Altså, det der er det en verst
beste punchlinen jeg har hørt. Elendig punchline. Altså, det her driver du å snakke om menn i ulike typer dress. Senterpartiet er opptatt av folk i grilldress og FRP, nei, Felleskjøp og FRP i grilldress. Altså, og så kommer du, og Venstre er opptatt av ja, det var jo ikke det. Jeg husker jo ikke dette. Jesus, jeg bare sier det. Dette her synes jeg er elendig. Og her er det noen. Hvis de fortsatt bruker den, så må de ta kontakt med Markens Vitsmakeri, så skal vi få litt skikk på det. Ja, jeg vet ikke om, jeg har hørt noe som ble sagt på debatten her lokalt. Jeg vet ikke om det kan brukes til så veldig mye, for det som var sagt var, jeg husker ikke temaet, men svaret fra Unge Høyre eller FRP sin representant var liksom, ja, men det gjør ikke noe, for jeg blir purt av regjeringen hver dag. Det var på det nivået, og da tenker jeg at ja, det her er det mye gimmick og ikke så mye innhold. Ja, jeg synes jo det er litt gøyere. Oh, skal jeg bare si noe mens dere snakker, så jeg fant den sangteksten jeg skrev til skoledebatterne. Yes! For den er ikke på notatblokken. Eller bare kunne spille på mobilen din. Nei, men nå søkte jeg på Hurra for deg. Og den lå i et gammelt notat fra 2013. Skal jeg synge den? Ja. Nei, fordi ja, for Rødt der brukte jo å synge altså, Hurra for deg og så videre, som vil privatisere og så videre. Det var veldig sånn. Så da lagde jeg følgende svartekst. Hurra for deg som er kommunist, jeg håper du kan marsjere. Auk alle skatter, kutt alle band til venner og allierte. Lenin, Stalin, Mao, folkemord og drap. Ytringsfridom er et høgst nødvendig tap. Vi har prøvd det før, men prøv det en gang til, for denne gangen blir det bedre. Kan Rødt garantere. Dette er en bra sang, Sveinung. Å, tenk at den lå på mobilen min. Den har ikke jeg sett på 10 år. Ja, men så bra. Det var fascinerende. Det er kanskje å være sammen i dette vits- og sangmakeriet. Ja, så da skjønner jeg hva folk skulle bare gå i. Men det var egentlig ikke derfor jeg ville ta det opp. Nå har vi mimret litt. Men det jeg egentlig vil snakke om er jo at den store snakkisen etter skolevalget har selvfølgelig vært følgende. Ikke sant? Høyre og FRP, som har gjort noen dritårlige skolevalg i 8 år nå, har kanskje litt med at det har satt i regjering å gjøre, gjorde det plutselig veldig bra, og fikk ca. 40% av stemmene til sammen. Mens MDG gjorde et dritårlig skolevalg, og fikk 3,8%. Og da har jo liksom narrativet etterpå, godt hjulpet av Unge Høyre-lederen, hvor at, i hvert fall tolker offentligheten det slik, at nå er ikke ungdom opptatt av klima og miljø lenger. Fordi de Unge Høyre-lederne sa at med dette kan vi erklære Greta Thunberg-generasjonen for død. Til hans forsvar så har han en sånn integrat forklaring på at dette egentlig ikke handler om miljø, men et eller annet med woke, tror jeg. Ja. Men i alle fall, så vi får ta forbehold om det da, men i alle fall så har det debatten etterpå vært blant liksom kommentariatet at ungdommen bryr seg om miljø lenger. Føles det sånn for deg, Kristin, når du snakker med unge velgere? Eller for å si det på en annen måte, tenker du litt det samme når så mange stemmer FRP, Unge Høyre og få stemme MDG? Nei, overhovedet ikke. Altså, folk bryr seg fortsatt om klima. De har bare begynt å stemme mer på SV og Venstre enn de gjorde sist. Eller synes at Arbeiderpartiet... Ja, nå gikk Arbeiderpartiet mye tilbake, men unge er jo fortsatt opptatt av klima. Kanskje de bare synes at Høyre har god klimapolitikk, da. Jeg forstår ikke hvorfor, men det kan jo være. Men at unge fortsatt er opptatt av klima, det er det ingen tvil om. Og så, det der kommentaren til Ola Sveneby, det er så irr. Fordi nå har jeg hørt så mye rart på det greiene at, eller liksom om det greiene at liksom folk er kjempesure på han og sånne ting, og så prøver han å beklage og hente seg litt inn og si sånn her, jeg prøvde egentlig å si at folk har blitt mindre opptatt av å stemme på partier som er veldig sånn bastant i klimapolitikken, men vil heller stemme på partier som er mer moderat. Jeg tror ikke egentlig det er riktig heller. Jeg tror bare at ungdommen er opptatt av flere ting, og så er klima i stort også kanskje en sak som ungdom oppfatter at det er liksom ekstra viktig i et stortingsvalg. Da. Dette er et lokalvalg, der kan det være mange andre saker som er med å avgjøre. Det kan handle om hva slags inntaksordning man skal ha, for eksempel, eller hvordan byen eller kommunen man skal se ut. Sykkelvei. Altså det handler ikke bare om sånn her, bare om å kutte av utslipp eller inngå internasjonale klimaavtaler. Det handler liksom om mye mer da. Det blir mye mer lokalt. Så nei, Greta Thunberg, generasjonen som man kaller det for, jeg identifiserer som en del av den. Ikke dø, bare stemme Venstre.
Altså det som i hvert fall ligger litt under her, det som irriterer meg en god del, det er jo at den liksom setter likhetstegn mellom hvor mange stemmer MDG for, og hvorvidt folk bryr seg om miljø. For du så akkurat det samme i 2021-stortingsvalget, for da var liksom en sånn narrativ etter valget var at, nei, det ble visst ikke noe klimavalg likevel, fordi at MDG ikke kom over sperregrenser. Og så glemmer man jo at i det valget så gjorde SV et svært godt valg og gikk betydelig fram. Det er jo et klassisk miljøparti. Venstre gikk fram, gjorde et godt valg, definitivt et miljøparti. Og MDG gikk jo fortsatt også fram, det er bare å komme ikke over sperregrenser. Så det der mener jeg, ja, folk må slutte å liksom mene at det å stemme MDG er det samme som å være for miljø. Folk stemmer Venstre og SV og er for miljø, og vi er større parti. Og så så han jo også da i 2021 at klima og miljø var den viktigste saken for velgerne. Det styrte hvor det så mange stemte. Og vi ser nå på meningsmålinger at ungdom slett ikke er mindre opptatt av klima og miljø. Tvert imot så kom det en undersøkelse senest forrige veke fra det som heter Norsk Medborgerpanel, som er en sånn svær undersøkelse der de stiller masse detaljerte spørsmål til mange tusen mennesker. Og da spør jeg blant annet om, synes du at klimainnsatsen, eller synes du innsatsen for å nå Norges klimamål fra politikerne er passelig? Er det for mye, eller er det for lite innsats for å nå klimamålene? Og du mener jo sånn 46% av befolkningen at det er for lite innsats. 66% av de unge mener at det er for lite innsats. Det er den yngste aldersgruppen. Så det kan være mange gode grunner til å ikke stemme på MDG, og jeg kan nevne mange av dem, men du kan likevel være opptatt av miljø. Ja. Ja. Jo, noe av det som blir trukket frem er jo dette som går på TikTok. Noen mener at det er liksom et sånn ideologisk skifte, og noen mener at det er TikTok. Hva er din hot take, Matt? Nei, jeg tror jo det med TikTok er litt rett. Veldig mange unge henter jo informasjonen sin der, og er der veldig mye. Og jeg har forstått det sånn at der er FRP og Høyre god, og langt bedre enn ungdomspartiene på venstresiden. Og så er det jo også sagt at TikTok sine algoritmer gjør at den passer bedre for høyresiden enn venstresiden, fordi at den fokuserer mer på individet og individualisering enn fellesskap og så videre. Men i tillegg til det, så tror jo jeg at en del av det henger ihop med at mange unge har jo gitt uttrykk for en sånn oppgitthet over at klimaproblemet ikke er løst. Og det var, synes jeg, har vært litt av utfordringen med MDG, at de har jo sagt at bare gi oss makten, så ordner vi det der, og så enkelt er det jo ikke. Og så tror jeg også at, grunnen til at media skriver og sier det de gjør, er jo at navnet på et parti får jo automatisk litt betydning, og det tror jeg vi ser i det her lokalvalget med tanke på Industri- og Næringspartiet. For de ser ut til å gjøre et brakvalg i Mo i Rana, og selv om de har et par kjente navn her, så henter de nok mange industristemmer på grunn av navnet. Så mange sammenhenger her som gjør det, tror jeg. Absolutt. Når det er litt med TikTok, så er det en av de tingene som egentlig skremmer meg litt, faktisk. At det, altså, jeg er jo ikke på TikTok, vi får som kjent ikke lov til å være det, vi som er stortingsrepresentanter, og vi som er med i Venstre. Det har vi hørt en del om. Ja, det har vi hørt en del om. Så jeg får ikke med meg dette her, men jeg leser jo det som blir skrevet, at ungdomspartier er ekstremt aktive der, at særlig FPU, Unge Høyre, særlig FPU kanskje, men også litt Unge Høyre, har mye følgere og mye spredning på videoene sine. Og det er jo mildt sagt et paradoks at en app som for alle praktiske formål er styrt av å sende personlig informasjon til det kinesiske kommunistdiktaturet, som norske folkevalgte og regjeringsmedlemmer ikke får bruke av sikkerhetshensyn, skal være en plass der ungdomspolitikerne boltrer seg og driver reklame og markedsføring mot unge velgere. Med unntak av Unge Venstre, som i og for seg gjør deres gode skuldvalg, så egentlig enda mer imponerende. De som vet, jeg vet, det eneste ungdomspartiet som ikke bruker TikTok. Av de gode grunnene det er at de ikke gjør det. Men dette, spørsmålet er jo liksom, vil en klare å holde en sånn linje? Altså, jeg håper jo det fra både Stortinget og partiets side, men altså, hvis TikTok blir liksom alt overstrømmende i den kommunikasjonen mot velgere, så vil jo det bli vanskelig, ikke sant? Så her mener jeg, altså, jeg skulle ønske at ungdomspartiet i solidaritet om det med hverandre bare kunne bli enige om at, vi bruker ikke TikTok, vi vil ikke støtte opp om dette her, vi bruker andre kanaler. Jeg kan ikke tvinge deg til det, men jeg skulle ønske at de gjorde det. Ja, men altså, det gjorde jo ikke. Vi tok jo et initiativ hvor vi prøvde å få de andre partiene på Stortinget til å bli med på liksom, en fellesskapsfront hvor vi ikke brukte TikTok, nettopp for det du sier at ikke vi skal tvinge folk ut på en plattform som har sikkerhetsutfordringer, som vi ikke kjenner algoritmene til.
altså flere grunner til at vi ikke burde bruke, men det fikk vi jo heller ikke til. Nei, det blir vel for fristende for en del, tror jeg, å bruke det. Og her er det flere, by the way, som burde gå foran med et godt eksempel, og det gjelder også mediehus. Jeg var jo på TV2 sin partilederdebatt i forrige vek, og var med på sånn bakromssending. Da de prøvde å drepe deg. Ja, da var det da jeg prøvde å drepe meg, men nesten ble drept av en lyskaster som falt ned, det er helt riktig. Ny TV2 partilederdebatt dine veka, og det som var forrige veke, og det er dine veka, er at de har også en TikTok-sending, der det springer en reporter rundt, og direkte sender på TikTok, intervjuer partilederne, og på en måte drar trafikk over dit. Og det, altså igjen, TV2 bestemmer selv, men altså, jeg synes ikke jeg burde gjøre det da. Nei, altså er det jo, som vi har vært inne på før, altså det er, en app som er, altså som er kinesisk, hvordan, og når det på en måte skal bli så viktig inn i demokrati, altså det er jo forskning som viser at det har vært liksom utslagsgivende altså i enkelte europeiske land til parlamentsvalgene. Og så skal vi over på en app som er styrt av myndigheter som driver med sensur. Hvordan skal vi være sikre på at ikke det skjer her også? Vi kjenner jo ikke algoritmen. Nei, vi så jo hva som skjedde når Facebook fikk en sånn type rolle i flere valg i både Europa og USA, og vi kan jo ikke si at amerikanerne kanskje er mer til å stole på enn kineserne, men det er utfordring at en plattform kan få så stor makt. Det er jo tross alt et selskap som står bak begge, og har de begrensningene med innsyn som de har. Da. Så jeg synes det utfordrende jeg så som lokal folkevalgt å skulle forholde seg til akkurat det der. Ja, men så er det jo også, altså, jeg synes det vanskelig, for det også sånn, ok, skal det være noen voksne til stede på denne appen hvor ungdommene åpenbart oppholder seg? Sant? Det er jo et moment det også, jeg mener ikke at det er liksom helt svart-hvit, jeg mener 100% at vi har liksom landet på riktig sted, men det er jo ikke helt lett heller, og så ok, hva gjør vi da? Sånn, noen som spurte meg sånn, ja, hva gjør vi? Altså, ja, vi sender ut brev til førstegangsvelgere. Fuck off! I alle fall, så er det jo sånn at skolevalget, det blir jo gjerne sett på som et sånn signal på hvor valget går. Ikke i den, for sånn at det blir det samme oppslutninger på valgdagen, det blir det jo aldri, men at retningen er den samme. Så hvis vi skal tolke skolevalget da, så tyder det i hvert fall ting på at borgerlig side er i framgang, at FRP kan gjøre et godt valg, ser ting ut til at kanskje at Arbeiderpartiet gjør et dårlig valg, virker sannsynlig, at MDG gjør et veldig dårlig valg, virker sannsynlig, at Venstre gjør et godt valg, virker heldigvis også sannsynlig. Så da kommer vi over på egentlig noe av det jeg også ville ta opp litt mot slutten av podden her, og det er at nå på mandag så er det valg. Det er valgdag. Yay! Skal folk stemme. Mats skal bli ordfører. Yes. Mats skal bli ordfører. Hva skal du gjøre på mandag, Mats? Hvordan skal du bli ordfører? Det kanskje viktigste jeg skal gjøre på mandag, det er å gå og stemme. For det er første gang i livet mitt så skal jeg stemme på valgdagen. Jeg har ikke turt å gjøre det de andre gangene, helt sånn idiotisk, men hvis jeg skulle bli påkjørt og forhindret, så kunne ikke Venstre tape den stemmen. Liksom. Logikken min. Det er en lojal partisoldat som snakker. Så nå har ikke det skjedd på noen valg, så da tenkte jeg, ja, kanskje vi skal prøve å ta det på selve valgdagen. Da. Men i tillegg så skal jeg på jobb, jeg har tatt fri denne uka for å drive valgkamp, og så skal jeg på et besøk til en kommunal barnehage og høre litt om hva de er opptatt av og utfordringen rundt det med løpende opptak som jeg vet at de som jobber i barnehagen er litt sånn bekymret over. For det har vært en viktig valgkampsak for det her, har det ikke det? Ja, og jeg er veldig glad for at også Venstre nasjonalt har hatt det som en sånn veldig viktig sak, og at det ligger et forslag til behandling i Stortinget om akkurat det, for vi har jo hatt eksempler med mødre her som har forklart at de må ut i 9 måneders ulønnet permisjon. Det her er folk som er utdannet som både lærer og sykepleiere, og som er mennesker vi absolutt trenger i arbeidslivet. Men ikke minst de konsekvensene det får med tanke på at man ikke har lønn, og hvis det skjer noe du blir sykemeldt, så får det, kan det få direkte konsekvenser på den syke lønnen du får, faktisk. Så det med løpende barnehageopptak, det er viktig både for hver enkelt, det er viktig for likestilling, men det er også viktig for et næringsliv her, og et arbeidsliv her som ikke har arbeidsledige. Det blir nesten null i arbeidsledighet. Og du sier jo mødre, og det er jo nettopp fordi at det er jo som regel kvinne i de foreldreskap hvor det er en kvinne, så er det jo som regel kvinnen som tar ut permisjonen. Det er helt rett. Bra, lykke til. Hva skal du gjøre på valgdagen, Ingvild? Jeg skal
skal ha en liten turné. Jeg skal begynne i Arendal, skal videre til Kristiansand, så skal jeg til Lindesnes, hvor jeg skal være med og forhandle. Der er det jo går sykt bra i Lindesnes. Altså, sist meldingsmåling opp mot 14%. Og i tillegg til at jeg selvfølgelig er veldig opptatt av hvordan Venstre skal gjøre det i min hjemkommune, så er jeg jo en uoffisiell momager for Randi, som er vår ordførerkandidat der. Og for deg som ikke husker det, så er jo da Randi, vår ordførerkandidat i Lindesnes, hun som tidligere var med i Senterpartiet, meldt overgang til Venstre, har også vært gjest i podden, og det ser ut til å gå veldig bra i hennes nye parti. Kanskje vi kan tro at det blir dobbelt oppslutning da, her i lokalt også, siden jeg også har vært i podden. Vi får jo tro det. Ja, det er grunn til å tro det. Ja. Veldig bra. Hva skal du gjøre på valgdagen, Kristin? Jeg holder på å si at jeg skal også på turné innenfor Ring 1. Nei, men... Jeg skal gjøre ting som jeg føler at jeg må gjøre på valgdagen. Spise liksom tidenes frokost, forhåpentlig med Jon Karev. Det gjorde jeg forrige valg, og det gikk veldig bra. Og så skal jeg på Salt på valgverket på kvelden, og i mellomtiden mellom der så skal jeg rigge, kanskje skrive litt taler, og pynte Salt, som er vår lokasjon for vår valgverk i år, med EU-flagg og Pride-flagg og Ukraina-flagg og Venstre-flagg og planter og logo. Det blir fantastisk. Så det gleder jeg meg veldig til. Og så skal jeg feire. Ja, det er det jeg skal. Og du da, Sveinung? Jeg skal være i Bergen på valgvåket der. Det var jeg også sist. Det var helt rått. Da ble jeg valgt inn på Stortinget. Det var kjempestemning. Jeg håper det blir like gøy på mandag. Ser lovene ut målingene. Sist målingene i Bergen har vært på 6-9, 21, 22. Klarer vi noe i det området der, så blir det en solid bystyregruppe. Og forhåpentligvis et godt grunnlag for å forhandle at vi fortsatt kan være med å styre den byen, enten det med det ene eller andre partiet. Det blir jo et mildt sagt kaotisk bystyre, men det er ikke en nyhet når det gjelder Bergen. Ok, da tror jeg rett og slett vi må avslutte, for vi skal nå en videre flight sørover igjen. Men takk til Kristin og Ingvild, og ikke minst takk til Mats, vår ordførerkandidat i Rana. Lykke til, vi heier på deg. Tusen takk. Og alle der ute, gled dere til valgdagen. Husk å stemme, be alle venner stemme. Stem på Venstre, og så høres vi på den andre siden. Ha det bra! Godt valg!